Endelig, desember kom med hva man har kalt den totale samling av Fjernsyns-Norge. Lyngbergsenderen ved Kirkenes ble satt i drift. TV-feber smittet lett i nordnorsk vintermørke. Mange hadde allerede sett en del av de sovjetrussiske sendingene. La oss nå til slutt overvære det første fjernsynsminuttet hos en familie i Vadsø. Fiber fikk det norske nakkord i dag. Ja, på lørdag. Ja, du ser det at de er forut for tiden, faktisk. Nå slåss det. Du, skal vi se om rustningen? Ja, prøv å se hva de har. Jaha, det er bare noen... Det er militærfilmer der. Ja. Det var fangeleir. Nei, det var mye sne på den der. Ja. Det er ikke så godt som norsk. Nei. Så er det regnet. Oi, hvor det regnet. Han der er sikkert fanget, han der er. Russisk fanget. Ja, du ser ut. Ja. At man ikke skulle kunne lese det klokete bokstavene der. Nei, vi må begynne å lære russ. Ja, man lærer på 3 måneder, hørte jeg i dag.